velkommen tilbake til en splitter ny video her på mitt univers, i mitt univers, whatever. Hvis ikke du har sett meg før, hallo, hallo, mitt navn er Sara Øydal. Veldig hyggelig at du er innom kanalen. I dag skal vi lage en liten humorvideo, og jeg tenkte at vi skulle kjøre på med noen BuzzFeed-quizzer. Rett og slett fordi jeg synes det er veldig gøy, altså det... Ja, så da... Går vi inn på BuzzFeed her. Rate fast food restaurants on a scale to find out what percent type A and type B you are. Nei, jeg tror ikke det, du. What percent Kim Kardashian er. Vi tar en Kardashian-test, dere. Det slår faen aldri feil. Ok, pick your fave. Beyoncé, Chrissy Teigen, Paris Hilton and Taylor Swift. Beyoncé, easy. Family or money? Family. Haute. Haute couture or no? Nah, jeg vet ikke hva det er. What do you do to people who offend you? I'm untouchable. I talk to them face to face. I drag them and expose them. I ignore them. I subtweet them. Eller I drag them. I ignore them. Jeg driter egentlig litt i det. Can you keep up with the Kardashians? No pun intended der altså. Kardashian for life, baby. Altså, jeg ser ikke på keeping up, men jeg følger litt med på hva de gjør. Men altså, nope. You got 50%, honey! Oh, goddamn! 50% Kim Kardashian, ja. Så hyggelig. Order a meal from a diner and we'll guess how old you act. What you'll have to drink. Altså hvis, ok. Water, coffee, tomato juice, tomatjuice, chocolate milk, soda, iced tea, orange juice, lemonade, eller I'll swallow my own spit. Jeg skal jo ikke juge, jeg hadde gått for en soda. And what you'll have to eat. Cheeseburger, cheese salad, club sandwich, eggs and bacon, pancakes, hot pastrami. What the fuck? Shrimp cocktail, spaghetti and meatballs. These all look gross. Jeg går for cheeseburger, ne. Anything on the side? Har de søt potet fries her? Nei, fuck dere. Hash browns? Nei. Onion rings? Det smaker ikke en dritt. Ref my vlog hvis ikke du har sett den. French fries, side salad, potato salad, fried calamari? I don't know. Mozzarella sticks? Eller the soup of the day? French fries! Any dessert? Jeg tar egentlig aldri dessert. I couldn't eat another bite. Carrot cake, cheesecake, brownie a la mood. Vi tar en milkshake, fordi fuck it. How much are you tipping? I dined a bitch. I Norge så har vi ikke tipsekultur, men i USA så vet jeg at det er normalt å tipse 20%. Da jeg var i USA så tipset jeg 20%, derfor 20% tar vi nå. What are you leaving with? Nothing for me. What now? Smoking cigs in a... Parking lot, taking a nap, still kinda hungry to be honest, working off these fried food guts, taking a nap. You got 19. I act 19. Jeg er jo snart 18. Åh, så hyggelig. You're fun and energetic. You got a ton of spirit. Pick some baby names and we'll tell you about your firstborn child. Vi tar den bare fordi at in this moment så har ikke jeg så veldig lyst på barn. Pick a pretty French name. Noe, Delphine, Celeste. Jeg likte Delphine, ja. Pick a Disney-inspired name. Aurora, Flynn, Kristoff, Moana, Jasmine eller Robin. Vi tar Jasmine. Pick one of the top 10 boy names of 2016. Åh, herregud. Jackson, Aiden, Lucas, Liam, Noah, Ethan, Mason, Caden, Oliver eller Elijah. Har de liksom laget en ny greie av fucking The Vampire Diaries? Er det greia her, eller hva skjer? Vi kjører på med Oliver. Dans med Oliver, Oliver. Dans nå, sjansen din. Pick one of the top 10 girl names of 2016. Sophia, Emma, Olivia, Ava, Mia, Isabella, Riley, Aria, Zoe, or Charlotte. Her har vi Pretty Liars casten da. Vi tar Sophia fordi jeg synes det er et fint navn. Pick a Shakespeare-inspired name. Rosalind, Jessica, Edmund, Ariel, Bianca, and
Antonio. Er ikke det en fyr som heter Antonio Valencia? Er ikke han skuespiller? Vent da. Antonio Valencia. Antonio Valencia er fotballspiller på Manchester United. Hvordan vet jeg dette? Vi går for Jessica. Fordi Jessica Alba, hun er så jævlig deilig. Har dere sett Jessica Alba? Hun er så deilig, altså. Vet dere hvor gammel hun er? Hvor gammel er hun? Jeg dør hvis hun er sånn 40. Dama er 36, dere. Pick a Harry Potter-inspired name. Oliver. Hvorfor tar de med Oliver? Oliver jævla overalt, liksom. Oliver, Hermione, Percy, Padma, Cedric, or Luna. Hermione, your firstborn will be a girl who's kind of an overachiever. She'll be one of those kids who excels in school and is good at everything she does. And you'll be pretty sure that she'll be president someday. Just like her mama. How gross are you compared to everyone else? Vi tar den, fordi jeg er ganske ekkel. Have you ever chewed off your toenails? Only when I was a kid. Jeg gidder ikke at de skal drive og... Fytti helsevarten. Her har folk løyet så det greier seg. Du gjorde det når du var barn, vet du, for da utforsket du jo hele jævla kroppen på... 3 dager. Have you ever used your toenail clipping as a toothpick or put it in your mouth to chew on? What? Jeg håper du motherfucking skødde med meg. 15,200 stemmer på at det, yep, det har de gjort, vet du. Loud and proud about that one. Have you ever chewed off someone else's fingernail or toenail? Why are you obsessed with toenails? No. Her var det faktisk bare 2442. Votes på at ja, det har jeg. Have you ever licked your hand and then smelled it to check your breath? Hva? Sleike på hånda? 50-50 var det her da, så either way så er det normalt, basically er det jeg hører da. Have you ever swiped your armpits, then smelled it your hand? Nei, hva er dette for noe? Hva slags spørsmål? Kan du ikke bare gjøre sånn og sjekke da? Hvis det er så ille, så burde du jo kjenne den lukten, liksom. Altså, jeg pleier å dusje, ja, dere. Ikke sånn og... Have you ever scratched your ass or genitals, then smelled your hand? Scratched your ass? Altså, du har klødd deg på rævballene, liksom. You know, like once or twice? Hell nah! Jeg er mellom... You know what, like once or twice. Nei, for jeg har klødd meg på rumpa liksom, men jeg har ikke. Åja, de mener om du har gravd opp i rassølet og lukta på rett på. Nei. Have you ever dug in your ear, then smelled your finger? Nei! Hva er det her for noe? If you have ever pierced ears, have you ever rubbed the pierced hole and then smelled your finger? Jeg tror ikke jeg har lukta på dette på, men jeg har gjort sånn her. På hullene mine, liksom, i øra. Have you ever licked or sucked on your own wound? Det vil si om du har sleiket på eller suttet på, da. Altså sånn, på ditt eget sår. Nei. Jo da, som barn. Sånn når du har sånn sår på kneet. Jeg har et arr på det kneet her. Den var vi hyppig på likkinga her, altså. Som barn. Jeg fikk det når jeg var sånn typ 8. Have you ever licked or sucked on someone else's wound? Nei! Hva? 1800 mennesker? Yeah. Is that bad? Have you ever eaten a scab? Nei, jeg har ikke spist min egen skorpe. Fytti satan. Have you ever licked snot from your upper lip? Maybe when I was a kid. Accidentally. I do what needs to be done. That's a negative. Jeg tror kanskje når jeg var en unge. Men nå så er det ikke sånn at jeg lar det her liksom... renne ned. Jeg lar ikke snørra mi renne ned på leppa. Altså, da gjør jeg jo sånn. Da fjerner jeg det jo sånn, og så vasker jeg henne etterpå. As an adult, do you purposefully eat your own boogers? Nei. Have you ever gone more than a week without bathing in some capacity? Altså, bade i noen form, da. Jeg tror ikke jeg har gått en uke uten å dusje, liksom. Have you ever gone more than a week without changing your underwear? Nei. Nei, men det har jeg ikke, altså. Det er litt disgusting for min del. Have you ever licked your phone? Ja. Have you ever eaten peeling skin from a sunburn? Jeg tror faktisk ikke jeg har på en måte hatt... peeling hud, liksom, når jeg har vært solbrent, for jeg har aldri vært ordentlig solbrent, så
Gotcha. Have you ever tasted the gunk that comes out of a popped pimple? Æsj! Driver folk med sånt? Nå vil ikke jeg se resultater, kjenner jeg. Hva skjer nå? 2578 mennesker har... Oh my god! As an adult, have you ever gone to the bathroom in your own yard? Nei. Men det skal sies at jeg har bodd i denne hagen, holdt jeg på å si, siden jeg ble født. Så nei, det har jeg ikke. Finally, have you ever drank your own urine? Urine? I don't know. I don't care. I was curious. On the regular? Bitch, no. Jeg begynner faktisk å grine. Så det jeg tar ut fra denne testen er at jeg er ikke så veldig ekkel i forhold til andre, liksom. Build a house and we'll give you a celebrity best friend to live with. Time for an upgrade. Pick an exterior. Her har vi jo huset til Kardashians, da. Ja, uten å kødde. Det her var jo jævlig moderne. Men jeg tror jeg liker det bedre, fordi, jeg vet ikke, du har stor hage og sånn. Pick a staircase. Jeg kommer til å ende opp med en Kardashian, jeg vet jo, jævla Kardashian. Jeg likte egentlig den, for den var litt sånn nedtona i forhold til eksteriøret vårt, så jeg orker ikke noe jævla piano i stua, det er bare å glemme. Holy fuckaroni, de her var jo dritfine alle sammen. Vi tar den der. Pick a bathroom. Oh lord Jesus, bathrooms, det er viktig for meg. Jeg trenger både dusj og badekar, og ikke i en kombinasjon, så det her, nydelig. Finally, pick a bedroom. Not quite sure. Jennifer Lopez! Oh my god, J-Lo! Det var alt jeg hadde for denne videoen her. Det kan hende det her ble dritkjedelig, men jeg skal prøve å redigere den litt morsommere enn det den er foreløpig. Jeg håper at du likte denne videoen her, og hvis du vil se at jeg tar noen flere quizzer, så må du veldig gjerne gi videoen en tommel opp, så skal jeg få til det. Så kan det her kanskje bli en sånn serietype ting, at jeg prøver litt sånn quizzer og sånn da. Hvis det er noen spesifikke du vil at jeg skal teste, send meg en link i kommentarene, eller skriv bare navnet på det eller noe sånt nå. Jeg håper at du likte videoen, som sagt. Husk å gi den en tommel opp hvis du vil ha flere, og så snakkes vi veldig snart med en helt ny video. Ha det bra!